Alle må ha et sted å bo. Vi sier at du bor i et hus, har en bolig eller en leilighet. Det finnes mange ulike boligtyper eller måter å bo på i Norge. Du kan eie din egen bolig, eller du kan leie av andre. Det kan være dyrt å kjøpe eller leie boliger i Norge, spesielt på steder der det er populært å bo, for eksempel i sentrum av de største byene. Over en halv million nordmenn bor i borettslag. Når du kjøper en leilighet i et borettslag, kjøper du en andel i selskapet. Andelseierne i borettslaget eier bygningen og tomten i fellesskap og bestemmer sammen hva som skal gjøres med boligene. Et borettslag er ofte slik at hver beboer slipper å ta opp store personlige lån. Du betaler et innskudd når du kjøper boligen, og så betaler du en husleie per måned som skal dekke fellesgjelden borettslaget har. Det finnes også mange selveierleiligheter. Det betyr at du selv kjøper og eier boligen din. Blokker er hus som har flere etasjer med mange leiligheter. På den måten får vi plass til mange mennesker. Noen boligblokker er organisert som borettslag, mens andre består av selveierleiligheter. Det er gjerne i utkanten av store byer at du finner blokkbebyggelse. Rekkehus er en boligtype som består av flere selvstendige hus som henger sammen i en rekke. Slike rekkehusområder kan både være organisert som borettslag og som selveierboliger. Når man bor i rekkehus, må man samarbeide med naboene om opparbeiding og vedlikehold av felles uteområde, parkeringsplasser og lekeplasser for barna. Enkelte frittstående hus er delt inn slik at det er to eller fire boliger i huset. Vi kaller det tomannsbolig eller firemannsbolig. Mange ønsker å bo i eget hus. Vi kaller slike hus for eneboliger. Noen kjøper tomt og bygger huset selv, andre kjøper ferdigbygde hus. Du finner eneboliger i tettsteder, småbyer, på landet, i distriktene og i utkanten av de store byene. Noen har innredet hybler i eneboligene sine, og det er rom som man leier ut til andre.